Og i dag skal vi avlegge et besøk i rom nummer 213 i dette praktfulle storbygget som befinner seg på Mykeren utenfor Oslo. Og rom nummer 213, der holder lederen, eller den daglige driftsleder for rådet for rotfrukter til. Det er informasjonssjef Balle Rose. Og jeg får lov å spørre dem, informasjonssjef, hva er rotfruktrådet? De vil ha sitter og roter med frukter. Vi holder på med vårt. Hva gjør de her? Vi smaker på dem. Forskjellige grøtter. Det er alt de gjør. Ja. Vi gjør knapt nok det. Hvor mange er det ansatt her? Ja. 3000. Faktisk en stor organisasjon. Ja, stor, men fra spøk til alvor, vi forstår de underdriver litt der. De utgir jo en del, et blad blant annet her. Er det? Ja, det er det. Roten? Hun har jo flere ganger vært på TV og snakket om rotfrukter. Ja, da er det alvorlig. Ja. Da sier jeg en sånn... Røtter er sunt. Det er bare til, ja. Det er 3000 ansatte. Hva er det du sier når jeg får se? Røtter er sunt. Tåre røtter. Og takk for det.